spørre folk hvor vanskelig kan det være? Det her er jo ganske innlysende. Det vil vi skjønne ganske fort. Ja, jeg har vært tøff i trynet før når jeg har hatt sånne her introer. Og jeg skjønner ikke hvorfor jeg gjør det, for det er jo slett, det er jo liksom helt motsatt av det jeg egentlig skulle ha sagt. Fordi at når jeg leste dagens bibeltekst i dag til morgenen, sammen med Okari, kona mi, så tenkte jeg det at, oi, den var liksom ikke åpenbar, men så var det likevel en følelse av at, jo, jeg forstår jo litt av det som står her, men så, og så videre, og så videre. Så, for det første så måtte jeg lese litt i en sånn studiebibel som jeg har, og for det andre så måtte jeg gjøre sånn som en av Norges mest kjente TV-kokka gjorde, og Ingrid Espelid Hovik, hun juksa litt. Så jeg måtte jukse litt, og så måtte jeg rett og slett bla meg frem til søndagsteksten for å se hva er det tekstene nå, disse dagene frem mot søndag, skal lede frem til. Ja, og når jeg hadde gjort begge disse tingene her, så ble jeg litt sånn roligere på at jeg har nok grepet litt, jeg har på en måte fått med god manns hjelp, blant annet Guds hjelp, fått åpenbart på langt nær alt, men litt av innholdet i dagens bibeltekst. Og dagens bibeltekst, den står helt sist, i den siste boka i det gamle testamentet. Det er den siste profeten som er tatt med i det gamle testamentet. Og det er 400 år fram til den neste profeten kommer. Og han skal vi se at det er en del av dagens bibeltekst. Så Malaki skriver i sitt tredje kapittel i vers 1-4 om den profeten som skulle følge etter ham 400 år senere. Det er helt fantastisk. Og da skal jeg lese bibelteksten. Den er litt spesiell. Se, jeg sender min budbærer. Han skal rydde vei for meg. Brått kommer han til sitt tempel. Herren som dere søker, og paktens budbærer, han som dere lengter etter. Se, han kommer, sier Herren over herskarene. Men hvem kan utholde den dagen han kommer? Hvem kan bli stående når han viser seg? For han er lik smelterens ild, lik vaskerens lut. Han skal sette og smelte og rense sølvet. Han skal rense levittene, lutre dem som gull og sølv, så de kan bære fram for Herren offer på rett vis. Da skal offrene fra Juda og Jerusalem være til glede for Herren som i gamle dager, i tidligere år. Jeg skal prøve å ta deg med på et lite dykk ned i denne teksten. For det første, jeg sender min budbærer, sier altså Gud. Og den budbæreren, det er han som vi feirer på sankthansaften. Egentlig så er det jo den 24. juni da, som er sankthansdagen, til minne om Johannes, døperen Johannes, han som blant annet døpte Jesus. Og det står altså her i profetien til Malaki at han skal rydde vei for meg. Rydde vei for Gud på en måte. Han skal rydde vei for Jesus. Klargjøre Guds folk, jødene, israelitene, for at Jesus skulle komme. Og så står det en rar setning i det første verset. Brått kommer han til sitt tempel, Herren som dere søker. Og det har jeg ikke helt funnet ut av, men brått kan jo tolkes som at folk var på en måte ikke forberedt på, jødene, israelitene var ikke forberedt på at Jesus kom som han kom, altså som et uskyldig lite barn, født i en stall, lagt i krybba. Og når da Jesus ble døpt og plutselig sto fram, når han var klar, så skjedde ting ganske brått. Han virka bare i sin tjeneste i 3-3,5 år. Så det er jo ikke tvil om at det menneskelig sett så gikk ting ganske fort i svingene. Og paktens budbærer,
Det er altså sånn at Gud opprettet jo da en pakt med sitt folk, jødene, etter at han hadde ledet dem ut av Egypt. Og denne pakten, den har Gud holdt fast ved gjennom årtusenene. Han holder fortsatt fast ved den. Til tross for at det gamle testamentet, også Malaki, har en masse fortelling om hvordan Guds folk stadig vekk gikk seg vil, hvordan Guds folk rotet seg bort ifra Gud. Men Gud slapp aldri taket i pakten i den avtalen han hadde inngått med sitt folk. Så kom altså Jesus, og i det øyeblikket Jesus hadde dødd på korset, så var det en ny pakt. Da er den gamle pakt opphørt å eksistere. Og så fortsetter det opp med, hvem kan utholde den dagen han kommer? Hvem kan bli stående når han viser seg? Fordi at Jesus sin hovedoppgave, det var å leve et helt rent liv etter loven. Den samme loven som Gud ga Moses på Sinai-fjellet, og som folk til å begynne med holdt det i større eller mindre grad, men som etter hvert så svikta de avtalen med Gud gang på gang på gang, med de konsekvensene det fikk. Og så er det altså at denne teksten sier, kanskje snakker om ting som mange av oss ikke liker å høre om, at det er noen, at Gud fortsatt har noen krav, at Gud ikke har forandret seg bare fordi at han kommer til jorda i et menneske som Jesus. For han snakker om at han er lik smelterens ild og vaskerens lut, altså det er noe som skal renses. Og en av de tingene som var vanskelig for Gud å håndtere, og som Gud overhovedet ikke aksepterte i gammel tid, det var jo nettopp dette med hvordan hans folk, jødene, israelitene, slutta å offre til Gud, slutta å opprettholde avtalen som Gud hadde med dem og som de hadde med Gud, og heller offra til all verdens andre guder, eller det vi vil kalle for avguder. Og så sier han altså i denne teksten Malaki at han skal rense levittene, og levittene var den stammen av Israel som var gitt av Gud, presteskap, som var de som skulle ivareta prestetjenesten i tempelet, og som ivaretok prestetjenesten i tabernaklet, det teltet de hadde, blant annet når de vandret gjennom ørkenen i 40 år. Og så sier han det at så de kan bære fram offer for Herren på rett vis, og det hadde det jo virkelig ikke vært gjort i løpet av årtusenene etter at de var kommet ut av Egypt. Det var gjort så mye urett i forhold til den avtalen de hadde med Gud, at det er virkelig trist lesestoff. Og så avslutter han med i vers 4, da skal offrene fra Juda og Jerusalem være til glede for Herren som i gamle dager, i tidlige år. Og det ultimate offret ble altså Jesus. Han ble det ultimate offret. Så Jesus, han offret seg for meg og deg, tok på seg all vår skyld, synd og skam. Og den dåpen som Johannes døperen Johannes døpte med, den såkalte omvendelsesdåpen, det å vende om fra et syndig liv. For det var noe som Jesus stadig vekk møtte folk med. Han helbredet, og så sa han gjerne i ettertid, gå bort og synd ikke mer. Dine synder er deg tilgitt, gå bort og synd ikke mer. Nå er det jo sånn at vi mennesker, når vi blir frelst og får den hellige ånd i hjertet, så legg den hellige ånd ned i hjertet vårt et intenst ønske om å leve et rett liv innenfor Gud. Det betyr ikke at vi alltid lykkes med det. Men på grunn av det Jesus gjorde på korset, så er alle feilsteg som vil komme, til tross for at vi er frelst, de vil ikke Gud bruke imot oss, nettopp på grunn av det Jesus gjorde på korset. Så det er tirsdag i dag, men vi går altså fram mot en søndag der fokuset vil være på Johannes, som kom i forkant av Jesus. Ha en velsignet, flott tirsdag.